Har vi lyd på nyhetene? Dere må lure på hva som skjer med Gro Hammerseng, ja. Flotteste lesbar på Toten. Det er fra TV 2 Sebra. Vi ringer rundt til lytterne og lurer på om de er fornøyd med sendingen så langt. Ja, du må svare litt kort, for jeg har 4000 andre ringer til også. Du, hvordan var det med Gro? Jeg fikk ikke lyd på innslag her, jeg. Fikk ikke sett nyhetene. Fikk du med deg? Hallo? Ja, hei, vi er på TV 2 Sebra, skjønner du, i pausen, så ringer vi rundt til seerne og lurer på om vi er fornøyd med sendingen. Det er ikke så mange. Ja, du har ikke gått glipp av noe, men når Svein og jeg ringer begge to, så rekker vi alle i løpet av pausen. Nei. Ja, det er sendingen, ikke det greia. Det er dårlig kamp. Det er ikke flere på Sebra enn at vi kan gjøre det. Vi har satt presenterer TV-1000 eller 6 filmkanaler, noe for enhver smak. Vi har så mye sport at vi har 3 renvirkede sportskanaler. Og for barna, 2 Disney-kanaler. Vi har satt rundt mer enn 40 TV-kanaler. Nå kun 199 måneder i ett år. Sportskanal 9 TV-2. Hva? Hva sa du? 199 kroner, sportskanalen får tilgjengelig på TV2. For your eyes only. Få Harald Bredli i alle kanaler. For en billig penge. 1-1, 2-1, 3-1. Bredli 2-1, 199 per måned. Ja.